Når noe ikke funker helt optimalt, sånn som du hadde egentlig ønsket og håpet og innerst inne tenkt at bare skulle skje helt sånn magisk, skal du da bare godta det, eller skal du gjøre noe med det? Jeg heter Ragnhild Johannesøk, og jeg snakker om deg og din unike nettside, deg på nett. Og det er likt mellom nettverdenen og vår egentlige fysiske verden. For når noe ikke funker, skal du da bare tenke at ja, ja, dette går nok bra, og brette opp armene og gå videre, eller skal du tenke, ok, hva må jeg gjøre nå for å få det sånn som jeg egentlig vil? Når nettsiden din er sånn delvis halvveis, vet du hva, du kjenner deg faktisk ikke igjen i den, så ta eierskap til den, kjenn på den, at den er din, gjør noe med det, sørg for at ikke du er dønn avhengig av alle andre eller en annen til å gjøre alt du må ta endringer. Ikke godta at noen eier logoen din, eller at noen eier nettsiden din. Ta eierskap, for den er faktisk din. Og det er kun da du kan gjøre de endringene som faktisk fører dit du vil. Og så er spørsmålet, hva vil du egentlig? Og det er et spørsmål som er vanskeligere enn man skulle tro, for du har hørt det 1000 ganger, ikke sant? Hva vil du? Og hver eneste gang det spørsmålet er bestilt, så blir det stille i andre enden. For hva vil du egentlig? Ikke bare nå, men om et år, om 3 år. Hvor er du på vei? For å ta nettsiden din, da sier du at jeg vil tjene penger på den, men jeg vil ha inntekt. Penger er aldri et mål. Det kan kun være et middel, fordi valutakurset ender seg, priset ender seg. Penger kan aldri være målet. Det må være noe mer. Og hva er dette mer? Hva er det du egentlig vil? Når du spør deg selv, hva er det ønskelig at nettsiden din skal gi deg og skal skape for deg? Kanskje er det et bedre liv, men da er spørsmålet, hva er et bedre liv for deg? Kanskje er det mer frihet, men hva er av frihet for deg? Og så kan du rulle helt tilbake igjen med spørsmålet, hva kan jeg gjøre nå? Akkurat nå, når du har sett denne filmen her, for å ta meg nærmere det jeg vil. Og om det er uklart, om du ikke helt vet, om du bare sier, ja, men jeg vil ha et bedre liv, så finn i hvert fall én ting da, én verdi, som du vet handler om et bedre liv for deg. Og om du tenker at, vet du hva, jeg vil ha mer frihet, ok, så finn én ting da du kan gjøre nå, som gir deg i hvert fall følelsen av mer frihet. Ikke vent. Ikke drøy den, og ikke overlatt den beslutningen til andre. Det er nå du kan gjøre noe, det er nå du kan ta eierskap, om det er til nettsiden din, eller om det er til livet ditt. Det er stort og voldsomt, jeg er klar over det, men de henger faktisk sammen. Ha en god dag, og gjør den ene tingen nå, den ene tingen du kan gjøre, for å ta deg nærmere det som måtte være målet, visjonen, tanken, i alle fall på sikt.